Så jeg har lest det vedtaket ganske mange ganger og kan ikke skjønne at de er nei. De sa ja i... De sa ja i første punkt, og så kommer det lenger ned i noe annet. Det er ikke sant. Det er samme vedtak. Helt utrolig at det går an. Kristian den fjerde grunnla Kristiansand. I den forbindelse så var jo Kristian fjerde på Sørlands befaring for å finne ut hvor det var mest hensiktsmessig å legge i den byen. Da var han også i Søgne. Da har vi tatt turen ut på en ganske historisk plass i Søgne. Og det er nemlig Sangvikjordene. For det var faktisk her at han vurderte å grunnlegge Kristiansand. Han vurderte dette området. Du har Høllebassenget her nede og Sangvikjordene som strekker seg helt til Tangvall. Så dette var faktisk et av de stedene han vurderte å legge byen. Det ble ikke sånn den gangen. Nå har vi blitt Kristiansand i dag, og blir det kanskje en liten stund til, men det... Og nå begynner vi å grave litt i saksprosessen, og det som har skjedd for å finne ut hvorfor egentlig kommunene er sammenslått på feil premisser. Det ble jo gjort kommunestyrevedtak i Sogndalen, der er en forutsetning i vedtaket som sier at Sogndalen er positive, men det forutsetter at Søgne blir med. Kommunestyret legger det klare rådet ved folkeavstemningen til grunn, og avslutter derved prosessen hva angår kommunesammenslåing. Derfor nei fra Søgne. Kommunestyret godkjenner at kommunene Søgne, Sogndal og Kristiansand har til hensikt å slå seg sammen til en kommune. Dersom den politiske prosessen ikke fører frem, står den etter 31. august igjen med K1. Det vil si at Sogndal skal stå alene dersom ikke Søgne blir med. Og da vil jeg spørre Astrid om en ting. I september så fikk du og alle de to andre ordførerne, da fikk dere oversendt et brev fra fylkesmannen. Som han skulle sende videre til departementet. Og der står det faktisk at Sogndalen er en ja-kommune. Kristiansand er en ja-kommune, og det er Kristiansand som hindrer. Når du vet det, at det ikke stemmer, for det visste du. Nei, jeg er uenig i den virkelighetsbeskrivelsen. Din. Nei, det er... Jeg har lest vedtak i Sogndalen som om de er for. Så jeg har lest det vedtaket. Nå leste vi vedtaket i Sogndalen her i stad, og det... Ingenting som tyder på at Sogndalen er for en sammenslåing. Det er en forutsetning i vedtaket de sitt som sier at Søgne må være med på lasset. Og det senere samme kveld så sa Søgne nei, og da ble den forutsetningen til et nei-vedtak i Sogndalen kommune. Så hvordan Astrid Hilde kan klare å få dette til å bli et ja, det er for meg og for veldig mange andre veldig rart. Så jeg har lest det vedtaket ganske mange ganger og kan ikke skjønne at det som de er nei. Vil. De sa ja i første punktet, og så kommer det lenger ned i noe annet. Og her også. De sa ja i første punkt, og så kommer det lenger ned i noe annet. Det er ikke sant. Det er samme vedtak. Så det Astrid refererer til her, det er helt uforståelig for meg. Det er helt utrolig at det går an. Så går vi til fylkesmannens brev til Kommunal- og moderniseringsdepartementet. Her står det noe veldig spesielt. Side 2. Så er overskriften sammenslåinger hvor det er to ja og ett nei. Altså, når jeg har lest kommunestyrevedtaket... Men når vi finner brevene fra fylkesmannen som går til kommunaldepartementet, så står det da i overskriften to kommuner som er for og en imot. Overskriften to ja og et nei. Merkelig.
Så her er det en saksbehandlingsfeil. Om dette er bevisst eller en glipp, men det er uten tvil så står overskriften ikke i sammenheng med teksten lenger ned. Det skal vi jo komme tilbake til og vise. Så har kommunaldepartementet skrevet følgende. Sogndalen ønsker sammenslåing med Kristiansand og Søgne. Rart. Hva var det fylkesmannen skrev til kommunaldepartementet i teksten? Sogndalens ja forutsetter at Søgne også blir med, men Søgne sa nei. Saksbehandlingsfeil, tvers igjennom. Altså, for min del så er det ikke et spørsmål lenger om vi er for eller imot kommunesammenslåing. Nå er det et spørsmål om vi skal stanse et prosjekt som Stortinget har bestemt at vi skal gjennomføre. Og jeg som ordfører må gjøre det Stortinget har bestemt, inntil Stortinget bestemt. Og her er det jo en issue med at Stortinget har bestemt dette på feil grunnlag. Og hadde Stortinget hatt korrekt informasjon, så er det ikke sikkert at dette hadde blitt en tvangssammenslåing. Vi må huske på at det var, hvis ikke jeg husker feil, 86 som stemte for tvangssammenslåing, og 85 som stemte mot. Altså med én stemme overvekt ble det en tvangssammenslåing. Hadde disse menneskene hatt korrekt informasjon, så hadde det en veldig stor sjanse for at de aldri hadde gått for tvangssammenslåing av Søgne, Sogndalen og Kristiansand. Vi som står bak Facebook-gruppa Vi som vil ha Søgne tilbake. Det er ingen heksejakt vi holder på med her for å henge enkeltpersoner. Vi skal til bunns i denne saken. For vi skal nemlig ha tilbake Søgne her. Dette er vårt. Vi skal ha det tilbake igjen til folket. Alle de folkene som stemte mot sammenslåing. For oss så føles det som et stort, stort overgrep å ha fått dette tredd nedover hodet.